om finns det någon frälse för Europa? Jag tror inte det. Jag tror att Europa har malt sig fast i ett hjørne där den viljen och de valgene som ska till för att göra Europa världsledande, den viljen finns inte längre. En del av problemet är ganska enkelt liksom det intellektuella, att Gramsci hade rätt att de härskande tankar är de härskandes tankar, men se vad vi producerar då vid universitetet, ikke sant? Man har fjärna alla de människorna liksom Dominic Cummings, ett av de mest kritiserade människorna i Storbritannien, mannen bak Brexit. Du kan se han som huvudperson i filmen Brexit, The Uncivil War, digger den jättebra. Dominic Cummings har liksom blivit hunset från jobben sin, ett lattliggjort skickelse, men Dominic Cummings försökte att tänka ut hur kan Storbritannien vara rikt och mäktig i det nästa århundre? Vad må vi göra? Väl nummer 1, vi komma oss ut av EU. Nummer 2, vi må plugga oss in i växten i Asien. Nummer 3, vi må sluta vara så tung på här och få tillbaka the Royal Navy. Vi må liksom projicera makt på en annan måte. Vi må göra ting på en fuckings annan måte, ikke sant? Mm. Mens i Europa så det råder stagnationen. Ikke sant? Det att ta rotta på de som säger att vi må göra det annorlunda är så otroligt mycket lättare, för då kan du danna sånt att detta menar jag, ja det menar faktiskt många andra också professorer, att det liksom så på så Cecilie Hellestveit, ikke sant, hvordan Cecilie Hellestveit, som er en forsker som jobber med en del av det samme som meg. Jeg har aldri jobbet sammen med Cecilie, men har alltid syntes at hun er flink. Jeg har alltid hatt glede av å lytte til henne. Flink forsker. Mm. Og hvordan hun blir forsøkt kanselert ved Universitetet i Oslo på grunn av at hun sa noen ting som enkelte professorer var mot. Jeg synes bare at og mailen hun får var at jeg synes ikke at du skal undervise denne høsten, for vi trenger tid til å hele. Hva? er det en sånn liten blomstring da, liksom de sarte egoene deres, at dere liksom blir konfrontert med en mening som det som dere ikke har selv, og derfor, hvor mange måneder trenger du for å hele etter at du har hørt noen ting du er uenig i da? Mm. Ikke sant? Når universitetene er slik, og det er universitetene som skaper våre meningseliter, hva tror du, hvordan tror du at dette kommer til å gå da? Tror du at du kommer til å få noen renessanse i Europa? EU publiserer hvert tredje år en sånn her ny rapport, en ny sånn Lisboa-strategi, hvordan Europa skal bli verdensledende, vel Europa er ikke særlig verdensledende. Mindre og mindre og mindre andeler av verdenshandelen, færre og færre av de store selskapene. Europa synker hen som en overregulert, egocentrert verdensdel. Og gud bedre, det kommer til å komme som en overraskelse når smellet kommer. Ikke når du ser vanligvis lysglimtet først, og så hører du torden. Men når da den økonomiske konsekvensen av ikke å være verdensledende kommer til å rulle innover Europa, det kommer til å bli et sjokk for den generasjonen nå som tror at det eneste som betyr noe er å ha de rette holdningene, og de rette holdningene er de rette holdningene som flest folk har, og bare skape seg et sånt vanntett lite system der alle ved universitetet mener det samme, alle journalistene mener det samme, og alle mennesker som vil oppe i systemet mener det samme. Og så mener de noe som er feil. I alle fall ikke noe som er samfunnsskammelig, i alle fall ikke noe som er fremtidsrettet. Mm. Vel, velkommen til Europa. Men tror du akkumulerer opp din i vår, din og min livstid, tror du vi kommer til å se noe krig i Europa? Nei, jeg tror ikke. Jeg tror ikke at Europa er spesielt krigsutsatt. Det tror jeg ikke. Jeg tror at liksom der pulsen er høy, veksten er høy, og oddsen er høye, er i Asia. Og det er jo der du også ser den store opprustningen. Det er ikke veldig mye opprustning i Europa. Det er ikke sant at jeg tror at våpen skaper krig. Men det hjelper jo hvis du har tenkt å utkjempe dem. Ofte så er det sånn at du må tenke tanken, og nå har USA og Kina begge to tenkt tanken. Veldig mye kommer onstream nå i begge disse landene, opp med atomarsenalene, skremmer vett av meg. Og det er jo derfor jeg er engasjert i fred.